velkommen til del 3 av videoen om vektorprodukt. I den delen her så skal vi sammenligne skalarproduktet og vektorproduktet. Vi skal se at der skalarproduktet kan ses på som lengden av den ene vektoren ganger lengden av den andre vektorens projeksjon på en linje parallell med den første vektoren, så kan kryssproduktet ses på som lengden av den ene vektoren ganger lengden av den andre vektorens projeksjon på en linje som går ortogonalt på den første vektoren. Til sist så skal vi se at lengden av vektorproduktet gir arealet til parallellogrammet formet av vektorene vi tar vektorproduktet av. Projeksjon har vi snakket om i del 2 av videoen om skalarprodukt. Der så vi at projeksjonen av en vektor på en annen er hvor mye den første vektoren går i retning den andre vektoren. Så hvis vi ser på skalarproduktet, så har vi sett at det sier noe om hvor parallelle to vektorer er. Skalarproduktet gir ut en skalar, og størrelsen på den skalaren, altså gitt av A prikk B, er lengden til vektor A ganger lengden til vektor B sin projeksjon på vektor A. Eller motsatt, lengden til vektor B ganger lengden til vektor A sin projeksjon på vektor B. Så vi har to vektorer A og B, og da er A prikk B lik lengden til vektor A ganger lengden til vektor B sin projeksjon på vektor A. Alternativt så kan vi nå skrive dette på en litt mer komplisert måte. For å tydeliggjøre at det nå er snakk om at det er en projeksjon som går på en linje som går parallelt med vektor A. Vi kan sette opp en rett linje her, og så kaller vi den for A parallell. Det skriver vi på den måten her. Da kan vi skrive skalarproduktet som lengden til vektor A gange lengden til vektor B sin projeksjon på A parallell. Så da har vi skrivet akkurat det samme som før. Dette betyr akkurat det samme, bare at vi har nå presisert at projeksjonen går på en linje parallell med vektor A. Så dette her er skalarproduktet. Nå kan vi gå over til vektorproduktet. Der har vi funnet ut at vektorproduktet sier noe om hvor ortogonale to vektorer er. I del 2 av denne videoen så har vi sett at vektorproduktet A kryss B kan skrives som lengden til vektor A ganger lengden til vektor B ganger sinus til vinkelen mellom dem. Ganger en enhetsvektor gitt av høyrehåndsregelen. Hvis vi ser på dette her nå, så kan vi ha en vektor A her og vektor B her. Og da, hvis vi ser på den tegningen her nå, så kan vi se at den lengden her er lik B sin teta. Så den vektoren her er lik B sin teta. Og den kan vi skrive om til en projeksjon. Så hvis vi tegner opp en linje her nå, som står ortogonalt på vektor A, så kan vi se at den vektoren her er lik B sin projeksjon på en linje som står ortogonalt på A. Det tegnet her betyr ortogonalt. Så vi kan derfor skrive at vektorproduktet A kryss B er lik lengden til vektor A ganger lengden til vektor B sin projeksjon på en linje som står ortogonalt på A. Ganger en enhetsvektor n hatt som er gitt av høyrehåndsregelen. Så der skalarproduktet er gitt av lengden av en vektor multiplisert med den andre vektorens projeksjon på en linje parallell på den første vektoren, så gir altså vektorproduktet lengden til den ene vektoren ganger lengden til den andre vektorens projeksjon på en linje ortogonal til den første vektoren, ganger en enhetsvektor gitt av høyrehåndsregelen. Så vi kan på en måte si at skalarproduktet er et mål på hvor mye to vektorer drar i samme retning, mens kryssproduktet er et mål på hvor mye to vektorer drar i ulik retning. Så her ser vi at skalarproduktet og vektorproduktet egentlig er ganske like, bare at den ene sier noe om parallellitet, og den andre sier noe om ortogonalitet. Og hvis vi tenker sånn da, hvis vi velger å se det på den måten, så kan hende man tenker at det burde være slik at vektorproduktet også ga ut en skalar. For her har vi skalarproduktet gir ut en skalar, vektorproduktet gir ut en vektor. Man kan tenke at det ville vært en perfekt analogi hvis begge ga ut en skalar. Men hvis vi tenker sånn, så gir det likevel mening at vektorproduktet gir ut en vektor. For om skalarproduktet måler likhet, altså parallellitet, så kan det bare bety én ting, nemlig at de to vektorene går langs den samme linja. Vi trenger ingen vektor for å spesifisere det. Men når det gjelder vektorproduktet, så måler ulikhet eller ortogonalitet, så utarter det seg annerledes. For to vektorer kan være ortogonale på flere måter, så derfor så trenger vi at vektorproduktet er en vektor,
slik at vi kan vite noe om hvilken retning vektor A og B er ortogonale i. Så størrelsen på vektorproduktet sier noe om hvor ulike vektorene er, mens retningen til vektorproduktet sier noe om hvilken retning de to vektorene er ulike. Så sånn kan vi sammenligne vektorproduktet med skalarproduktet. Da er vi ferdig med det. Og nå kan vi se nærmere på formelen vi har laget for vektorproduktet. Hvis vi ser på den, så ser vi at størrelsen til vektorproduktet A kryss B er gitt av lengden til den første vektoren, for eksempel vektor A, ganger lengden til vektor B sin projeksjon på en linje ortogonalt på vektor A. Så vi ser at vi har den lengden her, multiplisert med den lengden der. Og det blir lik arealet til en firkant som har disse lengdene som sidelengder. Eller arealet til parallelogrammet vektor A og vektor B skaper sammen. Et parallelogram består av to sett parallelle linjer som sammen danner en firkant. Så to ulike vektorer A og B definerer to av sidene i et parallelogram. Legger vi til et ekstra sett med vektorer A og B, så har vi hele parallelogrammet. Så dette her er arealet til parallelogrammet. Vi kan se at dette er samme areal som vi hadde i stad, dersom vi klipper av denne trekanten her og bare flytter den over dit. Da ser vi at den firkanten vi hadde i stad har akkurat samme areal som parallelogrammet har. I denne videoen her så har vi sammenlignet skalarproduktet med vektorproduktet. Skalarproduktet sier noe om hvor parallelle to vektorer er. A prikk B er lik lengden til A multiplisert med B sin projeksjon parallelt på vektor A, eller motsatt. Vektorproduktet sier på sin side noe om hvor ortogonale to vektorer er. A kryss B er lik lengden til A multiplisert med B sin projeksjon på en linje som står ortogonalt på A, eller motsatt. Ganger en enhetsvektor hvis retning er gitt av høyrehåndsregelen. A kryss B kan også ses på som arealet av parallelogrammet A og B sammen former. Så dette var siste videoen i videoserien vår om vektorregneoperasjonene skalarprodukt og vektorprodukt. Håper du har hatt nytte av det, og at vi ses i en annen video.